ikke inne, Sara. Jeg henter moppen. Sara, du har ødelagt naturfagsselskapet mitt helt. Har jeg ikke? Det var bare et uhell. Nei! Pappa, det er natrium. Vann vil få det til oss. Nei, det var det som ikke skulle skje. Jon har rett. Alle tar det med ro og går ut. Kom nå. Det begynte jo akkurat å bli bra, jo. Jeg ringer brannmann Sam. En kjemibrann i Bronwyns kafé. Det er en kjemibrann i Bronwyns kafé. Men de er der. Nei. Min Georg. Kom igjen, vi drar. Hva slags kjemikalier dreier det seg om? Det er natrium. Men det er alle slags kjemikalier der inne. Lurer på hvilken slukker Sam vil bruke. Jeg vet det. Jeg også. For hvis du er i tvil, kan du alltid slukke med Sam. Dere har lært det. Du slukker kjemibrannen, Elvis. Jeg tar for meg alt det andre. Vær så god, lille gamle dame. Prøv disse håndvarmerne, du. De er for varme! Mine stakkars gammel damehender! Ta det med ro, stasjonsmester, lille gamle dame. Prøv denne deilige varme suppen i stedet. Varm! Varm! Alt for varmt! Min stakkars lille gammel damemunn! Den lille gamle damen er veldig gretten, Sam. Ja, visst, Elvis. Ja, visst. Det er så mye lenger enn jeg trodde det var. Jeg vil gå tilbake til bussen nå. Ja. Hendene mine er som isklumper. Vi kan ikke gi opp nå. Husk på at vi sitter på første rad. Se der! Der er Newton. Kom igjen! Jeg ser en snarvei. Vi er nesten framme. Mandy, ikke glem Pantypandaspeider-ordtaket. Hold deg alltid på veien. Denne veien, alle sammen. Men vi er der på en bro. Mandy! Det gikk bra, mamma. Jeg sitter på et tre, men jeg vet ikke hvor lenge det kan holde. Hold fast! Kan noen ringe brannmannen sammen? Det var bedre. Et teppe uten hull, suppe som er passe varm, og et godt varm kontor. Meget godt gjort. Men det flod henger i et tre over en dyp kløft. Men det flod henger i et tre over en dyp kløft. Tom, vi trenger deg ved Newtownveien. Jeg er på vei. Jeg tar Merkur. Elvis og Penny, dere tar Venus. Elvis, ta med suppa. Jeg tar med tepper og håndvarmere.
Hun er der nede! Mandy! Det er brandmann Sam! Jeg kommer og henter deg! Skynd deg, Sam! Få ned dobbeltselen, Tom! Det står her at du skal trykke på aktiveringsknappen 2 ganger for å komme inn i menyen. Men hvilken er det, da? Jeg vet ikke, Penny. Nå? Finner dere ut av den nye sonaren? Vel... Vi sitter fullstendig fast. Den røde knappen er nok til å åpne menyen. Ja, og så skifter du innstillinger med den gule og grønne knappen. Sånn, ja. Den virker. Kanskje lek med kjempegrønnsaker ikke er så dumt allikevel. Jeg fryser. Jeg var våt. Jeg mistet opptakeren da vi kullseilte. Nå får jeg aldri de innspillingene. Det er min feil. Beklager, Charlie. Jeg skulle ikke prøvd å ta over styringen. Ta deg rolig, Ben. Nei. Du er kaptein på skuta, Charlie, og kjenner farvannet omkring Pontypandy bedre enn noen andre. Så... Hva skal vi gjøre nå? Vel, kommer noen til å finne oss? Det er de sikkert. Men frem til det er vi nødt til å holde motet oppe. Hvordan da, Charlie? Som alle Pontypandy-sjømann i gammeltid gjorde. Ved å synge Pontypandy-chantien. Jeg tror ikke jeg kan den. Ta deg rolig, jeg skal lære deg den. Stekk ut kursen mot kysten av mitt Pontypandy. Se etter lyset som fører meg frem. Fordi jeg har seilt til de fjerneste landene. I storm og i stille, nå vender jeg hjem. Det var så kult å lære Elvis og Penny å bruke sonaren. Bedre enn å slåss med kjempegulrøtter? Mye bedre! Hei, folkens! Dere har ikke sett Charlie og Bronwyn, vel? De er ikke i kaféen. Merkelig. De skulle vært tilbake for lengst. Gareth, kan du passe på Sara og Jon? Jeg drar og henter hjelp. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Er Charlie, Bronwyn og Ben i havsnød? Vi trenger helikopteret. Elvis, du ringer Tom Thomas. Greit, Sam. Wallaby 1. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Jeg er på vei. Jeg tar Juno. Dere to tar Neptun. Jeg tror vi trenger den nye sonaren. Plattformen, Ben, men jeg kan ikke se noe til Mikkel. Det kan jo hende han har hoppet over bord. Jeg sjekker området. Jeg holder meg her. Penny, Elvis, dere tar kanonene. Hjelp! Jeg er her borte! Jeg har jo fløyte! Kommer, Mikkel! Sam! Jeg har deg, Mikkel. Bra jobba, Ben! Takk, Bronwyn. Det var leit det med fyrverkeriet, Mikkel. Det var min feil. Jeg skulle vært mye mer forsiktig med den knappen. Vel, det var ruskott der ute i dag. Antagelig styrke 3. Betyr det at det ikke blir noe fyrverkeri allikevel? Jeg er redd for det, Jon. Havets flammer blir aldri noe av. Det kan bli det, hvis jeg hjelper deg.
Vi to kan dra ut med Titan. Jeg elsker fiskesnabber. Gjør ikke du og Trevor? Liten brunhold blir inn i hullet. Du skal få æren sammen. Ja, takk, sjef. Hør etter, alle sammen. Hva er det som skal skje nå? Jeg erklærer herved Pontypandy Sjøredningssenter for åpnet! Hurra! Og vi er i gang! Det der ser virkelig ut som havets flammer, Mikkel. Men denne gangen slukker jeg det ikke. Vi skal ikke kjøre så veldig fort, vel, Sara? Jo visst, veldig fort. Vi må vinne løpet. Dere vil snart oppdage at det blir jeg som vinner. Du kan drømme, du. Du har aldri vunnet. Nå, er dette alle deltakerne? Ikke helt. Gi plass til Anja Lyre! Men dette... Han er jo voksen! Det er imot reglene! Reglene er at det er ingen regler. Greit, er vi klare? Er det plass til en til? Hva er dette? Hils på Tordenraketten 2000! Jeg får ta med flagget mitt ned til svingen. Ikke la den eksplodere. 3, 2, 1. Ikke la den eksplodere. Utskyting! Gi plass til Tordenraketten! Dette er så kjempeurettferdig! Ta vekk foten fra bremsene, Jon! Men jeg liker ikke fort! Mot Kaja. Han forsvant uti! Han er på vei ut til havs. Jeg pleier å gjøre det. Vi må nok ringe brandmann Sam. Jo Sparks er på vei ut til havs på en rakettdrevet sveveolabil. Jeg tar Juno, dere tar Neptun. Jeg kan trenge støtte. Penny, hør på talen min til Sam og fortell hva du syns. Det er med utrolig strålende glede. Hva driver dere med? Skriver en ny sang, sant, Penny? Det er med utrolig strålende glede. Ja, nettopp, Sam. Vi finner på en ny sang. Det er med utrolig strålende glede, du. Georg, det står her at fuglen du så bare var en måke. Det er ikke noe rart eller noe nytt. Du og den boka. Ja, du må finne på noe annet for å bli den beste oppdageren, altså. Sånn som en båt. Jeg kan se en båt, liten og hvit og med seil. Det står at en sånn båt kalles jolle, som den vi seilte i. Det er den båten vi seilte i. Herr Evans, båten driver ut til sjøs. Vi er strandet. Hva? Vi er nødt til å bo her på øya. Jeg kan ikke bli her. Jeg skal fiskepinne til middag.
Nei. Hva skal vi gjøre nå? Vi er skipbrudne. Ok. Jeg trenger litt gress. Grønne pinner. Og greiner. Jon, hva gjør du med pølsene mine? Jeg har tenkt å lage røyksignaler. Her står det hvordan man sender opp 3 røykdotter i en nødsituasjon. Det var veldig smart. Se her. Røyksignaler. Det betyr nødsituasjon. Speiderne må være i trøbbel ute på øya. Jeg blir nødt til å ringe brannmann Sam. Ingen Sam her. Da kan jeg skrive tale. Det kommer SOS fra Ponty Pandy-øya. Penny, ta Neptun ut i øya og sjekk at speiderne er ok. Det skal vi, Sam. Komme til unnsetning med sin nye spesialdingsboms. Georgman til unnsetning. Georgman, hva er det du gjør her da? Jeg er kommet for å fly deg i sikkerhet. Fly meg? Ja, med denne Georgmans jetpakke. Ser ut som den lekker. Lekker? Hvor da? Veldig farlig ut. Nipper, hva er det du gjør her? Vi er nødt til å komme oss ut. Vi må få med oss Nipper. Jo da, jeg tar og ringer til brannmann Sam. Georg Preis og Jon er midt på viaduktbroen i Ponty Pandy Expressen, og den står i brann. Georg Preis og Jon er midt på viaduktbroen i Ponty Pandy Expressen, og den står i brann. Vi er på sjøen, sjef. Vi drar dit så raskt vi klarer. Det spørs om det blir raskt nok. Lang tid å komme til land. Og etterpå det så må vi få Jupiter opp til jernbanebrua. Jeg har en idé. Kom inn, Tom. Løs situasjonen med viaduktbrua. Møt oss der. Jeg er på vei. Du vil få bruk for all sonar-navigasjonstreningen du har fått, Elvis. Vi kommer til å ta Titan opp Ponty Pandy-elva. Fabelaktig sak. Kom igjen, jenta mi. Georg Price forsvunnet i fjellet. Georg Price forsvunnet i fjellet? Dette hadde vært en perfekt jobb for Saturns varmesøkere. Men Saturn er ødelagt. Hvis vi ikke finner ham ved syn, Elvis, kanskje vi kan finne ham ved lukt.
meg selv. Bare du og jeg her ute, alene på denne fjellhylla. Hjelp! Hvis Radar kan lukte osten og følge lukten, fører han oss rett til Georg. Jeg har holdt osten i hele dag. Hendene mine lukter sterkt av ost. Radar, søk og finn. Det er ikke noe tegn til ham fra lufta ennå. Alt i orden, jeg fant ham, Tom. Georg Price er på vestsiden. Oppfattet. Senk ned dobbeltselen. På trygg grunn igjen. Georg Price, du fikk den edle sporten osterulling til å virke høyst latterlig. Åh, jeg er lei for det, folkens. Jeg mente ikke å ødelegge osterullshowet. Jeg ville bare ha litt grann ost. Ingen ble skadet, heldigvis. Men det står en ting igjen. Hvem vinner osten? Ifølge osterullregel nummer 112. Hvis ingen fanger osten, er vinneren den som viser den mest heltemodige innsatsen. Gratulerer, Radar! Bravo, Radar! Vi fikk ikke engang tid til å ha lunsj sammen. Jeg er så sulten, altså. Radar, synes du jeg skal ha osten? Tusen takk, Radar. Noen som vil ha ost? Nei, jeg tror jeg har fått nok ost for i dag. Så, du trenger en skikkelig stor vannpumpe. Ja, og den må være veldig kraftig. Kraftig, greit. Og supersprutete. Stor, kraftig og supersprutete, greit. Her har jeg akkurat det du trenger, Mandy Flod. En sprutmester 2000. Helt perfekt! Det blir den, Mandy. Kom opp, jeg hjelper deg å koble den til. Veldig bra, Penny. Helt riktig. Takk, Helen. Så skal vi se hvordan det går her. Ikke verst, Elvis. La oss se om pasienten kan stå på det. Opp med deg, stasjonsmester-stil! Vi må visst bandasjere litt på ordentlig i dag også. Eller hva? Dette lukter så pyta! Bra jobba, Sara. Dette blir en kjempeflott fontene. Pappa, det gresset må bli kortere og jevnere. Det skal bli, Mandy. Jobb, luk fortere. Og Georg, spre det ut. Men det stinker. Den beste hagen i Ponte Pandy, husker dere? Heia, team! Hagestorm! Hagestorm! Jeg må si, dere gjør en flott jobb. Og bare vi får satt opp denne sprutmesteren, blir det enda flottere. Ja da, kom igjen. Mamma kommer snart hjem. Og fuglebadfontenen kommer til å gjøre hagen helt fantastisk. Det er gjort på et øyeblikk. Ferdig! Er du ikke? Det er 5 sekker igjen, Georg. Vi trenger all gjødselet for at blomstene skal bli fine. Jeg hater hagearbeid. Er det snart ferdig, jo? Nesten, Mandy. Bare en liten sjekk. Så, skru den på gradvis. Det kan være svært kraftig, vet du. Ok, jo. Det der var ikke noe særlig. Hæ? Fortsatt ikke nok.
Skru den av! Hold dere unna! Den her etter meg! Hjelp! Hjelp! Du har rett. Den er søt. Og morsommere enn steinene til mus. Hei, unger! Ikke mat dyrene! Nei da, mus! Kom igjen, geologer! La oss se på litt sandstein! Kom, Lily! Den er så søt! Mus, får vi sett Norio litt, eller? Det får vi! Bare et lite stykke oppi her! Åh, knallbra! Kom igjen, steinspeidere! Følg på! Se, Lily! Den følger et... Den lille lekebyskenen kan da ikke være langt unna. Nei, Radar. Jeg leker med deg senere. Greit. På tide å fortsette øvelsen. Ok, Sam. Jeg går og ruller ut slangene. Det ser faktisk ut som han prøver å fortelle deg noe, sjef. Vel, jeg lytter bedre med en god skive toast med syltetøy innenbords. Stopp! Herfra kan dere se en mengde spennende steinformasjoner. Sau! Den er skikkelig glad i havrekjeksene dine. Å nei, du har ikke flere. La meg se om jeg har noe vi kan mate den med. Å, kanskje den vil ha et eple? Kom igjen, Lily. Ok, steinspeidere, vi fortsetter. Du er jammen meg glad i steinene dine, mus. Ja, det er sikkert. Det er bare én ting som er bedre enn å se på stein. Det er å klatre på dem. Kom igjen! Det holder, Lily. Vi må følge etter mus nå. Det var det. Alt klart. Ja, der er der. Jeg kommer. Men jeg skjønner ikke hva som er så viktig. Jeg tror han prøver å si at toasten din med syltetøy sitter fast på rumpa til Elvis, sjef. Han har rett, sjef. Her er han. Vil du ha han igjen? Nei, det er greit, brannmann Elvis. Jeg går og lager en ny. Flink ut, Radar. Det hender at dyr vet mer enn du tror, vet du. Forsiktig, Elvis. Ta det med ro, Sam. Jeg mister... Jeg tror jeg henter en ny boks. Og jeg henter en mopp. Stasjonsmester Stil, vi har rodd i en evighet. Det har ikke kommet noe sted. Tullball, vi har dratt langt. Jeg ser fortsatt båthuset. Det er årene. De virker ikke skikkelig. La meg få prøve. Du til venstre, jeg til høyre. Nei, din venstre, nei. Du går til venstre, jeg går til høyre. Vær forsiktig, stasjonsmester Stil. Ikke vær redd. Jeg står stødig som et fjell. Det går bra. Jeg var kaptein på rolaget til Ponty Pandy, vet du det? Var du bestefar? Wow. Vel, jeg er medlem av Ponty Pandy fugleklubb, og jeg oppdaget en perleugle forrige uke. Hæ? Gjorde du? Hvor? Kan vi få se på den? Selvsagt, den veien. Ta det rolig. Jeg får oss dit på et øyeblikk. Au! Bestefar er topp. Hvor er vi? Hvor er ugla? Kanskje vi bør dra tilbake? Det begynner å bli mørkt. Nei, vi kan ikke det. Jeg har en masse gode ideer som... Jeg vet om en skjult hule. Og jeg vet om en skjult lagune. Og jeg vet om et herlig piknikområde. Jeg vet om et flott fiskested.
Vet en av dere hva den bruselyden er? Det er den store fossen. Og vi nærmer oss den hurtig. Hva i all verden? Roboten burde jo vært her nå. Stasjonsmester Steel! Gareth! Det er noe gærent. Jeg må vel ringe Brannmann Sam. Det var det. Ferdig. Igjen. Alarmen går! Unnskyld. Stasjonsmester Steel, Gareth, Sara og Jon er forsvunnet på elva. Og det begynner å bli mørkt. Vi får ta med oss Saturn. Hva er det du gjør? Jeg har laget en kanon. Så har jeg laget et seil av mammas nattkjole. Og så en skattkiste av pappesker. Og så... Det er for mange ting, Georg. Den må jo være piratete. Jeg skal skaffe flere ting. Min del av skipet skal bli kanonbra. Så var det deg, Sam. Prøv å gå med lappen på. Jeg beklager, frøken Chen, men dette er fullstendig nytt for meg. Ta det rolig, Sam. Herm etter meg. Elvis, vi bør nok dra til stasjonen og jobbe. Jeg kan øve der. Unnskyld, frøken Chen. Enda flere ting? Ja! Jeg har årer! Og se hva Bronwyn hadde på kaféen! En helt ekte tønne! Gi deg! Du gjør din side av skipet alt for tungt! Det skal bli det mest piratete piratskipet i hele verden! Bare stopp! Stopp, kjær! Slutt! Det blir veldig fint, Sara. Nei! Vi får ringe brannmannen Sam. Teatret er ferdig, sjekket, sjef. Prima! Og hvordan går det med stjernene våre? Og etter din replikk kommer jeg inn med min replikk. Se, sjef, følg med. Ikke nå, brannmann Elvis. Det er alarm. Georg og Hanna har havnet i sjøen i et sjørøverskip. Georg og Hanna har havnet i sjøen i et sjørøverskip. Tom, vi trenger deg på kaia nå. Jeg er på vei. Om kysten er klar. Men mamma og pappa har jo lagt seg. Ingen får øye på den nå. Kysten er klar. Så, nå må vi bare finne alle lekkerbiskene som finnes. Gjett om jeg skal lage den beste overnattingsblingsen i verden. Nå skal den bare ristes. Er du sikker på at du burde gjøre det der, Georg? Så klart jeg er sikker på det. Dette er verdens beste overnatting, ikke sant? Så, på tide med en skummel fortelling. Skummel fortelling? Det er veldig mørkt. Det må være helt mørkt til en skummel overnattingsfortelling. Kult. Det kommer til å bli verdens beste overnatting. Du, hvordan er den skumle fortellingen din, Georg? Den heter
Dommedagståken. Det var en gang det var en veldig skummel person som bodde i et veldig skummelt hus. Er jeg en potet da? Nei, skal vi se. Nei, vent, jeg har det. Ja, visst. Nei, det stemmer ikke. Han har gjettet i over en time nå, Sam. Vil du ha et hint, sjef? Ja, glimrende. Du er noe man kan ha på seg, sjef. Jeg har det. Ja? Nei, det forsvant. Og så lagde den skumle personen et sånn veldig skummel grimas. Dukker dommedagståken egentlig opp i det hele tatt i denne historien, eller? Den er så kjedelig. Nei, det er den skumleste fortellingen jeg har hørt. Nei, se der, det er dommedagståken. Ikke vær dum, Marion. Det er ikke tåke, det er røyk. Og den kommer fra brødristeren. Jeg henter mamma og pappa. Jeg ringer brannmann Sam. Jeg har det, jeg vet hva jeg er. Det må nok vente, redd sjef. Flott gjort, Sam. Ok, Elvis, din tur. Er i farta! Stopp, Elvis! Press skituppene sammen! Unnskyld. Det var ikke like mykt som et fallende snøfnugg, eller hva, Penny? Nei, Elvis. En kjelketur ned en bratt skråning vil få skuespillerne til å se redd ut og gjøre filmen skikkelig skremmende. Ok, folkens! Hopp på akebrettet! Vi hører deg godt! Kjør ned denne lille bakken, og jeg følger etter og filmer så det ser ut som om monstre jager dere nedover fjellet. Men onkel Sam sa at vi ikke måtte gå utenfor de sperrebåndene. Action! Dan Price, det var veldig farlig. Vær stille da, og se redd ut. Pass her, skred! Knallbra spill, folkens. Dere ser faktisk redd ut. Snøskred! Snø hva? Kom, inn i hytta! Kamera! Filmen min! Vi er i hvert fall i trygghet. Men, nei, døra er blokkert. Vi kommer ikke ut. Nei, et snøskred. Unger, her er alt i orden. Hallo? Jeg får nok ringe brannmann sammen. Georg, Sara og Mandy er blitt tatt av et snøskred. Vi er på vei, sjef. Ok, folkens. Nå får vi brukt sine. Vi får gå i sikksakk over hele skredområdet, sånn som vi øvde på. Hør på mottakeren deres. Når den piper høyere, så er ungene like ved. Den piper høyere, Sam! Vi nærmer oss. Hallo? Sara? Mandy? De er innesperret i hytta. Beklager, sjef! Herr Georg, er allting du trenger? Tusen takk, Mandy! Prosjektor? Forsterker? Spotter! En boombox! Glimrende! Den blir perfekt til min magiske musikk! Den,
Det er ingen kontakter igjen. Showet mitt blir ikke spektakulært uten magisk musikk. Kan du ikke bruke batterier i stedet for? Batterier? Men hvor mener du jeg skal få batterier fra da? Jeg vet akkurat hvor. Åh, det er hundrevis av folk. Skynd deg opp i boksen og kom ikke opp før jeg roper navnet ditt. Jeg skulle være i den store avslutningen. Det er til avslutningen. Hopp opp i boksen. Åh, Georg. Det er jo skittent og støvet. Showtime. Personredningseksamen. Praktisk prøve nummer 3. Penny, du slukker ilden fra bakken. Sam, du slukker ilden fra høyden. Og brandmann Elvis. Ja, sjef. Du har å redde dukken, og med redde mener jeg ikke å kaste den i en busk eller slippe den i sjøen. Greit, sjef. Brannmann Elvis, luft 100%. Brannen er slukket! Dukke, Dolly! Hallo? Åh, der er du! Jeg skal ikke svikte deg denne gangen! Dukke, Dolly! Mer te? Takk, deres majestet. Brannmann Elvis! Oi, sånn. Mine damer og herrer, den urolige Georgski. Utrolige? Utrolige? Unnskyld. Den utrolig ulydelige Georgski. Så det blir som å fly, men uten å skulle reise noe sted? Det stemmer. Wow. Det ser ut som skyskraperen stiger. Du kan se tretoppene. Nei, det kan ikke stemme. Å, huffa meg. Lille lamme har ikke noe førersertifikat. Skyskraperen flyr sin vei. Så, du kommer deg ikke over Pontypantyfjellet likevel da, Mandy? Nei, men det gjør lille lamme. Heia, lille lamme! Å, nei. Han tygger på tauene. Han kan falle i bakken. Vi er nødt til å ringe brannmann Sam. Lillelamme har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Lillelamme har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Skyskraperen er på vei mot Pontypandy-fjellet. Vi må komme oss til fjelljernbanen litt fort. Tom, vi trenger helikopteret. Juve nå. Jeg kan se dem. Der er lille lamme og skyskraperen. Åh, han har tygd over et av repene. Der er de. Hold den stødig, Tom. Jeg prøver å bruke gripedrengen. Det skal bli som. Ah!
bare har tid til ett forsøk til, Sam. Rødt er til tre, hvitt er til noe beske. Var det ikke noen ting om en bøtte? La, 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 stopp, stopp, stopp! Vi starter igjen. Og en, to. En, to, tre, fire. Jeg tror ikke det rimet kommer til å hjelpe dem, Sam. Nei, Elvis. Ikke jeg heller. Pass opp! Her kommer fotballkongen! Hurra! Flott skudd, Hanna! Jeg hjalp til! Med et uheld! Hei, alle sammen! Denne gangen har vi noe veldig utrolig å vise fram. Nei! Dere vil ikke tro dette her, altså. Nå, dette metallet kalles natrium. Se hva som skjer når jeg legger det i vann. Er det alt? Har jeg gått glipp av noe? Ikke egentlig. Det var veldig fint, Jon. Vent! Frøken Chen, kan du lage større flash? Kanskje hvis du brukte masse natrium? Sett det ned, takk, Jon. Hei! Hvem vil spille mer fotball? Ikke inne, Sara. Jeg henter moppen. Sara, du har ødelagt naturfagsselskapet mitt helt. Har jeg ikke? Det var bare et uheld. Nei! Pappa, det er natrium. Vann vil få det til oss. Nei, det var det som ikke skulle skje. Jon har rett. Alle tar det med ro og går ut. Kom nå! Akkurat det blir bra, jo! Jeg ringer brannmann Sam! En kjemibrann i Bronwyns kafé? Det er en kjemibrann i Bronwyns kafé! Men vi er der! Nei! Min Georg! Kom igjen, vi drar! Litt tilbake. Stødig. Pass opp! Vær forsiktig, da. Slangen har hengt seg fast i stanga. Ta det med ro, Sam. Vi har alt under kontroll. Jeg tror den stanga er litt for lang. Du bør nok skjære av litt. Akkurat det samme tenkte jeg. Jeg henter en sag. Og jeg henter en hjelm. Aha! De finner meg aldri der inne. Kanskje han er god til å gjemme seg? Som den usynlige mannen. Han må være her et sted. Let videre. Jeg sa jo jeg var god. Nei, maur. De kravler opp leggen min. Kan han være? Vi har lett overalt. Se der! Få deg! Det var det. Pølsene er ferdige. Hva er det? Jeg er ute fra!
Den stokken høres ut som gear. Pass opp, Dolly. Trevor, du reddet mitt liv. Jeg hater å leke gjemsel. Georg, min lille engel, hva har skjedd med deg? Georg, se på primusen! Oh, nei, jeg får nok ringe brandmann sammen. Det var det, perfekt. Står som en påle. Godt gjort, karrer. Og ikke et øyeblikk for tidlig. Det er skogbrann, og Trevor, Dolly og ungene er fanget. Det er skogbrann, og Trevor, Dolly og ungene er fanget. Og dette er Titan, vårt nye redskap til sjøs. Hvor er vanntankene? Titan har ingen vanntanker, sjef. Hun pumper opp vann rett fra sjøen. Jaså? Fabelaktig. Sannelig. Og hvis dere blir med meg til baugen... Kan du noen sjømannsknuter, Ben? Selvfølgelig. Grunnleggende sjømannskunnskap. Kan du lære meg en? Så klart. Vi kan starte med trompetstikk. Lat som om denne enden er en liten brun ål. Ja visst. Jeg liker ål. Ålen kommer ut av hulen, glir inn i hullet, ut av hullet og inn i hulen igjen. Kan jeg få prøve? Så klart. Vel, jeg får gå og pakke ut, ja. Greit. Liten brun ål. Glir inn i hullet. Så skal vi se på Juno, vår nye resebåt. Hun er faktisk en vannskutersjef. Jaså? Fabelaktig. Jeg tror ikke dette stemmer. Jeg kan ikke røre meg. Vent på meg. Plattformen ser litt liten ut, Mikkel. Er det trygt å fyre av fyrverkeriet herifra? Jeg skal ikke fyre det av herfra. Jeg fyrer det av i trygghet fra kaja. Med denne, en detonator. Må visst finne fram sjøbeinet. Er du helt sikker på at du ikke trenger hjelp, Mikkel? Nei, det går bra. Jeg setter opp dette her på et øyeblikk. Ja, hvis du er sikker så... Jeg setter denne i trygghet her borte. Hun kan gjøre sine 50 kilometer i timen. Kan det være knop, sjef? Knopp. Dere kjenner jo Neptun. Så der omvisningen er over. Hvor har du vært, brannmann Elvis? Beklager, jeg ble litt hindret. Høfta. Det begynner å blåse litt. Klarer Mikkel seg der ute? Ja da, han klarer seg fint. Her deg! Jeg satte meg på knappen. Au! Mos! Mos! Gikk det bra? Ja, jeg tror det. Men jeg kan ikke røre meg. Jeg sitter fast mellom en stein og en annen stein. Ikke vær redd. Jeg har en walkie-talkie. Nei! Håper fossilene mine ikke er ødelagt. Vi er nødt til å skaffe hjelp. Hva med bestefar? Han kan ringe onkel Sam. Det ordner seg! Vi henter hjelp! Hva er det med de fossilene dine? Jonas her er for en hyggelig overraskelse. Det var ikke en ulykke. Mose har falt ned i et juv og sitter fast mellom to steiner. Uff da, rolig. Ingen panikk. Jeg ringer brandmann Sam. Jeg fatter ikke hva som har skjedd med brandmann Elvis i dag.
Nå har han gjemt hjelmen min. Det virker nesten som om han vil miste jobben. Mus Roberts har falt ned i et juv og sitter fast mellom to steiner. Jeg ringer Tom. Kom igjen, Penny. Vi får det snart opp derfra. Tom, send ned en dobbeltsele. Ok, Sam. Den er på vei. Ok, Tom. Senk meg ned i kløfta. Kom nå, Mus. La oss få deg opp herfra. Det går ikke. Jeg sitter fast. Vent nå litt grann. Det er ikke du som sitter fast. Det er ryggsekken. Dette bør fikse det. Takk, Sam. Supert. Nå som han tror jeg er en hund, viser jeg ham hvor deilig det er å ta et bad. Nå trenger jeg bare å gå ut av badet. Så vil Radar hoppe oppi. Wow! Radar, stopp! Kom her! Vel, jeg må si jeg føler meg litt tåpelig. Runde tre. 100 meter dyr med eiersprint. 20 bonuspoeng til vinnerne. Klar, ferdig, gå! Og vi er i gang. Mandy og Nipper tar ledelsen, fulgt av Sara og Leon. På tredje plass ligger Georg og Ulrik. Så stopper for en bit løvetann. Kom igjen, Ulrik! Og blir tatt igjen av Norris, kjapp som et lyn. Nipper hadde løpt så mye fortere hvis jeg ikke hadde holdt ham igjen. Nipper, hvis jeg løsner deg fra båndene, lover du å oppføre deg? Jeg tar det som et ja. Løp som en vind! Nipper! Nei! Løp videre! Nei, døra har smekket i lås! Vi får ringe brannmann Sam. Brann i Bronwyns kafé, og Nipper og Leon er innesperret. Holder seg visst langs kysten. Ja, hun bryr seg ikke om at sjøen er litt røff. Vent nå litt. Hva er det? En robåt. Det er Georg og Mandy, og de driver mot klippen. Men hvor? Det er jo masse klipper langs kysten. Se der, de er ved fyrtårnet.
Georg og Mandy er i en robåt, og de driver mot klippen ved fyrtårnet. Oppfattet. De er på vei. Vi kommer til å bli knust i små biter! Jeg kan ikke gå nærmere. Da sender bølgene oss inn i klippene også. Hold henne stødig. Klar, Tom? Jeg er klar. Trekk opp nå. Hjelp! Hjelp! Sånn, ja. Tilbake til Neptun, Tom. Hva med meg da? Ikke vær redd, Georg. Jeg kommer tilbake. Hjelp! Har det. Slapp av, Georg. Du er trygg nå. Godt dere er i trygghet. Men dere skulle aldri dratt ut i sjøs alene. Jeg er lei for det, Sam. Det var min feil. Jeg ville så gjerne se skilpadden. Nå er det for sent. Slapp av, Mandy. Du kan komme hit når du vil og se hva den holder på med. Se, nå er hun under vannet. Wow. Jeg orker ikke se på det etter det som skjedde. Vi satt i den båten, gynget opp og ned, venstre og høyre, bakover og forover, og snurret rundt i de fæle bølgene. Brannmann Elvis kyllingpasta later til å røre på seg. Unnskyld meg. Lyset synes helt tydelig her ute. Over. Oppfattet. Bra jobba, Penny. Du er god til dette her. Over. Ja vel. Takk, Ben. Det er ikke så verst selv. Uansett, over og styrt. Jeg mener ut. Øynene mine! Og så var jeg jammen meg ned igjen. Vi er like ved det fjellet som ser ut som en kroknese. Jeg synes vi skal gå tilbake. Aldri! Skattejegere gir aldri opp. Og Georg? Denne veien! Hvor er du? Jeg ser deg ikke. Georg! Jon! Det er mat! De er vekk! Forsvunnet i tåka! Lille Georg! Slapp av, Dolly! De kan ikke ha kommet langt. Jeg skal finne dem. Kom inn, Sam! Kom inn, Ben! Oppfattet. Da passer det bra å teste tåkelur. Ørene mine! Jeg vet. Ned trappa. Igjen. Da vet vi at tåkeluren virker. Svare skatten!
Er det deg? Pappa! Hjelp meg! Georg er forsvunnet, og jeg klarer ikke å finne han! Georg! Er du der? Greit. Da skal jeg bare feste kamera. Jeg klister det forsiktig på skallet, og ferdig! Jeg sjekker om vi har signal. Fantastisk utsikt. Jeg trenger ikke se på skilpa. Ja, alt virker utmerket. Flott, Sam. Så slipper jeg henne løs, og det er det. Kan vi dra hjem? Ja da, sjef. Så klart. Armene mine ryker snart. Men det var jo omkring her et sted. Det var ikke noe skyld på det. Det var bare tang. Kan vi gi oss nå? Nei, Georg, var det ikke for deg, så ville vi ha vært på Neptun og sett den allerede. Vi må fortsette å lete. Det ser ut som det blir dårlig vær. Jeg synes vi bør dra hjem igjen nå. Og forresten, hvilken vei er hjem? Der! Jeg ser den! Ro i vei, Georg! Dette gleder jeg meg til. Godt å ha fast grunn under føttene igjen. Kyllingpastaen kjennes bedre nå? Ja, Sam. Mye bedre. Sånn. Nå skal vi bare finne riktig frekvens. Så burde vi kunne se alt skilpadden gjør. Det er super, Ben. Oi, Sam. Den skilpadden gynger en del, må jeg si. Plager kyllingen deg igjen? Jeg tror jeg skal få meg litt frisk luft. Jeg orker ikke ro noe mer, Mandy. Armene mine kommer til å falle av. Vær stille da, Georg. Det var heller ikke skilpadden. Det var bare en stokk. Jeg vil dra hjem igjen. Bølgene blir kjempedigre. Ok da, Georg. Jeg får nok aldri sett den skilpadden. Hvilken vei skal vi dra? Den veien? Jeg sa den veien, Georg. Ok. Jeg prøver det, men bølgene drar meg denne veien. Men vi er jo på vei mot klippen! Hva skal vi gjøre nå, da? Kjenner dere brandmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brandmann Sam er en alt mulig mann. Brandmann Sam, du kan stole på han.